God dag, god dag. I dag har jeg lyst til å snakke litt om hvordan man kan gi verdi, og hvordan man gir verdi til riktig person som har størst sjanse for å kjøpe noe av deg. I forrige video så snakket jeg litt om hvor viktig det er å finne sine unike verdier, og kunne fronte det på en utdannende og unik måte. Meningen bak det er det at du skal være svaret på et hvert spørsmål kunden måtte ha om ditt produkt eller tjeneste. Jeg gikk utgangspunkt med en tannlege i forrige video, så jeg tenker å gå utgangspunkt i det igjen. Vi går ut fra at du har skrevet 10 blogginnlegg på hva som er bra med tannblekning, hva som eventuelt er dårlig med tannblekning, hvem som kan ta det, hva det inneholder, hva du skal gjøre etterpå, hva du skal gjøre før, og så videre og så videre. All denne informasjonen her, og contenten og utdannelsesmaterialet her, har du brukt lang tid på å lage, og har brukt en del penger på å få til. Hvordan kan vi da kjenne tilbake disse pengene og fronte denne informasjonen til riktig publikum som faktisk kommer til å kjøpe noe av deg? Det er selvfølgelig mange måter å gjøre det på, men en av de måtene vi pleier å begynne med er noe vi kaller for en megakonkurranse. Jeg går i utgangspunkt for en tannlege, så jeg for eksempel tar en konkurranse der du skal gi vekk 4 tannblekninger til 4 heldige vinnere. Vi går ut ifra at det har en verdi på ca. 15 000 kroner, så vi har en god tyngde i markedet. På denne måten vil du kunne tiltrekke deg mye større publikum, da det er store premier og det er flere som vinner. Det vi gjør så, er at ene kriteriet for å være med i konkurransen, er rett og slett å skrive e-mailen sin inn til deg. På denne landingssiden som vi skal skrive inn e-mail, så skriver vi at vinneren vil bli annonsert på Facebook og på mail. Og på mail er den første plassen de vil kunne se hvem som har vunnet. På denne måten har vi sett at vi har økt åpningsraten med 20-30%. Det kommer helt an på hvem vi har hjulpet. Men det er for statistikken vi har sett, kontra å ikke si at vi annonser vinneren på e-mail. På denne måten så har vi en hel e-mail-liste. Si vi samler alt fra 1000 til 4000 e-mailer. Og skal da komme til dagen vi skal annonsere vinneren. Den dagen vi annonserer vinneren, så trekker vi 4 heldige vinnere som vinner tannblekning, og jeg kommer til å være superglad for det. Men det du kanskje tenker nå, og det mange tenker, det er det at her har vi bare hatt utgifter. Her har vi gitt vekk tannblekning, her har vi gitt vekk, vi har lagd blogginnlegg, vi har brukt ressurser og tid på å skape innhold og utdannelsesmateriale. Men det eneste vi har gjort nå er å gi vekk. Kanskje vi har fått litt branding med at det er mange kommentarer og likes og delinger på innlegget. Men vi har liksom ikke fått de pengene i lommet som vi er ute etter. Og det er ikke rart du får tenke det, og det er det mange som tenker. Men det er det problemet vi har prøvd å løse for forbrukeren som prøver ut oss. Og det vi gjør for den kunden da, det er at med alle disse mailer vi har fått inn, så har vi annonsert vinneren. Men til alle de andre som ikke ble vinnere, si det er 995 stykker. Så vil jo de også vil jo ha en del av de. De har allerede vist interesse for tannblekning. De har allerede vist interesse for deg. De vet hvem du er. De har gitt deg den små delaksepten ute etter. Til alle andre skriver du at, for eksempel, beklager du er ikke vinneren av konkurransen, men også så er alle vinnere. Vi leverer ut 20% på tannblekning de neste 3 månedene. Ok, kanskje du får en god del som faktisk kommer til å kjøpe på med det tilbudet å ta tannblekningen, fordi de allerede har vist interesse for det. Men hvordan skal vi virkelig øke den konverteringsraten og øke salget ditt gjennom denne mailinglisten? Og det er da all denne verdigivningen kommer inn igjen. Da begynner du steady men sikkert å sende deg ut informasjon og verdi om hva tannblekning er, hvem som kan bruke det, hvor tid du kan bruke det, hvordan du bruker det, og så videre og så videre. I tillegg til denne gode informasjonen der du utdanner kunden om det produktet du prøver å selge til dem, så har du en 20% rabatt hengende over hodet. Og på denne måten har vi sett en god økning hos kundene våre, som har fått mye mer enn investeringen tilbake på hele opplegget, hele konkurransen. Så det er egentlig det vi prøver å fronte til våre partnere, at dette er måten å starte det på, og starte å bygge seg en mailingliste. Og du vil også få mye traction i markedet med en type sånn konkurranse. Det er en stor konkurranse, og det vil koste veldig lite å markedsføre det ut, ikke minst. Når man har en så stor konkurranse, så vil det meste av det gå organisk. Det vil bli organiske delinger, linker, kommentarer, tagginger, på grunn av at de har lyst til at venner og familie skal se konkurransen. Så hvis vi i tillegg da targeter folk som er interessert i tannblekning,
tannlege, beauty og så videre, og markedsføre det ut, så vil det bli en enormt stor engasjement rundt denne annonsen. Og det er jo ganske logisk. Men så er det jo backend som er viktig, som jeg snakket om, og jeg sender ut mail, får det inn. Så dette vil jeg bare dele med dere. Jeg håper det er en god informasjon til dere, og gleder meg videre til å dele flere videoer og opplevelser og erfaringer jeg har. Så håper dere har en fin tirsdag, og fortsetter på å kjøre ut uken og close de salgene, og gjøre det dere må, rett og slett. Lykke til!